alle sammen. Da vil jeg på vegne av Flåm kommune ønske velkommen til årets julegrantenning. Vi vet at om en halv time så er det masse, masse mennesker her. Men dere som har kommet nå kommer til å få en aldri så liten musikalsk overraskelse om noen minutter. Men før det så er jeg veldig glad for at vi i år kan ønske velkommen til lys på mange trær. Vi kan ønske velkommen til nye julegater med nye grandere. Ønsker velkommen til hele kirkegaten opplyst med lys. Og et juletre som sannsynligvis er vakrere enn noen Facebook-brukere kunne ane i forkant. Det blir et vakkert tre med både gule og blå lys. Og de blå lysene er da et prosjekt hvor Flåm kommune har vært så heldig å samarbeide med SS Barnebyer om. Og på en måte så er det gledens tre som vi skal tenne i år, som har langt større symbolverdi enn noen gang før. Og i den anledning så har vi fått Synne Rønning fra SS Barnebyer for å si litt om prosjektet som vi nå er i gang satt her i Drøbak. Og så vil jeg da spørre deg, Synne, hvordan kom dette prosjektet i gang? Nå er det sånn at i verden i dag så er det rundt 220 millioner omsorgsløse barn. Det er en av ti barn i verden som mangler det aller viktigste i livet. Så det er grunnmotivasjonen til at vi er her i dag. Det er at vi ønsker å gi flere barn et hjem til jul. Kan du si litt om hvordan SS Barnebyer jobber? Hvor det er godt å være barn og vokse opp i et lokalsamfunn som Drøbak og mange andre steder i Norge hvor det er veldig godt å være barn. Og så jobber vi helt konkret med å forebygge at barn mister omsorgen fra familien sin ved å styrke familiene så de kan ta bedre vare på ungene sine. Og så gir vi barn som er alene et nytt hjem i et fosterhjem eller en barneby. Mange av oss er jo veldig glad for at Drøbak ble valgt som første sted for dette prosjektet. Men hvorfor valgte vi oss å komme hit? Ja, når vi skal ha en juleaksjon som dette, så er det veldig lett å velge Drøbak. Her er det jo jul hele året. Og det er også et sted med masse flotte, engasjerte folk. Det har vært en kommune som har sagt så fantastisk, dette har vi lyst til å være med på. Så det var veldig hyggelig å inngå dette samarbeidet, og jeg håper at det skal bli en skikkelig fin dag i dag, og at det blir en flott markering hvor vi kan vise engasjement fra hele Norge, og den omsorgen som vises fra folk i Norge som skal lyse opp her i Drøbak. Alle vet jo at det er helt frivillig å bli med på aksjonen. Det er ikke slik at selv om man bor i Drøbak, så må man være med. Dette er en landsomfattende aksjon. Kan du si litt om forventningene til prosjektet? Ja, målet vårt er at 3000 barn skal få et hjem til jul. Og det håper vi at vi skal klare å få til. Det er for de enkelte barna som får et nytt hjem, eller får et bedre fundament i familien sin, så betyr jo det alt. Det betyr at du har noen som kan sørge for at du har mat i magen, at du får en nattasang, at noen kan hjelpe deg, knyte skolisser og følge opp lekser og helt vanlige ting som de aller fleste av oss heldigvis tar for gitt. Vi ser jo på nyhetene hver dag at det er krig og elendighet, og i alle kriger så er det jo barna det først skal utover, og vi ser jo ganske tåredryppende scener på TV. Og hvor mange prosjekter har dere i gang? Vi jobber i 134 land. Vi har 570 barnebyer og tusenvis av prosjekter for å styrke familier som sliter. Vi driver også med nødhjelp og er til stede der krisen rammer ekstra hardt. Nå er det sånn at det er en katastrofe for et hvert barn som mangler omsorg, uansett om det er om det er utløst av krig, fattigdom, av sykdom. Hva som er årsaken, det er irrelevant for det enkelte barnet. For barn trenger kjærlighet og omsorg, og de trenger noen som kan ta vare på dem, rett og slett. Og håpet om at man skal klare å tenne 3000 lys innen jul, det er absolutt til stede? Det er absolutt til stede. Det er et ganske stort mål, men vi er sikre på at vi skal klare å komme i mål. Det er alle signaler vi har fått hittil viser at det er innenfor rekkevidde. Flott. Vi er vel
solgt 600, det vil bli tent 600 lys allerede i dag, og det lenge til jul, og alle hjertelig velkommen til å bli med på prosjektet, og kanskje vi gir en liten applaus til SVS Barnebyer, som gjerne som kom til Drøbak og startet sitt prosjekt her i byen. Tusen takk, Signe. Takk skal dere ha. Tid og sin ressurs på å støtte SVS Barnebyer, nemlig Silje Njerdegaard. Tusen takk. Så hyggelig å være her i dag. Julestjerne, kom til meg. Du har valgt oss sorg og smerte. Se, nå gir jeg deg mitt hjerte. La meg tenne deg. Julestjerne, kom til meg. Du har valgt oss sorg og smerte. Se, nå gir jeg deg mitt hjerte. Etter hvert kommer Drøbak studiescene på scenen. Så går det slag i slag med damekoret Skala, utdeling av kulturstipendet, og vi skal ha selvfølgelig skolemusikken opp og spille. Og så skal vi trekke vinneren en bunad. Det er noen som selger lån her på en bunad, sikkert en flott sånn fotobunad, som skal trekkes fra scenen rundt klokken fem, og så skal alle lysene tennes klokken fem. Høyt oppe i åsen ligger det en bygd for seg selv, og folk som bodde der var akkurat slik som folk i andre bygder. Noen var late. Og noen var flinke. Noen var høye. Og noen var lave. Og noen likte fiskeboller mye bedre enn kjøttkaker. Og noen likte kjøttkaker mye bedre enn fiskeboller. Men, så de var nok så ulike alle sammen. Men når det gjaldt én ting, så var de helt like. De var så ferdige til å glemme. Og en dag så glemte de merkeligste ting. En dag så glemte de å ta på seg sko. Jeg skulle ønske at vi kunne finne ut hvorfor jeg fryser så veldig på beina. Det er så kaldt. Jeg vet ikke om jeg orker å stå her på torget lenger, altså. Og en gang så glemte de å spise. Og jeg har så veldig vondt i magen. Og jeg vet ikke hvorfor jeg har vondt i magen. Og ikke vet jeg hva jeg skal gjøre for å bli frisk. Og enda jeg som er lege og allting. Jeg vil prøve å høre, men da husker jeg hva min gamle bestemor sa til meg. Kjære doktorgutt, du må lytte til kroppen din. Så vil den hjelpe deg videre i livet. Det tror jeg skal gjøre. Det er ikke noen klingestol, det er noe som alle vet. Hun sitter der og gynger på en stor potet. Heisann og hoppsann og faller alle rak. Om julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisann og hoppsann og faller alle rak. Om julekvelden da skal alle sammen være glad. Fogga så broren får en blunn. Da knakken bort og krasses, og sett vi oss og se. Om du må finne leia der julestjerna er. Den blankeste til alle, du er så klar og stor. Du ser deg over taket, der er jordmor Matja bor. Forestille inn neste helg! Men før det så skal jeg ha deg gleden av å få lov til å utdele Frogn kommunes kulturstipend for 2016. Det er, som alle vet, et yrende kulturliv i Frogn kommune. Og det er mange unge, flotte, flinke talenter. Mye selvfølgelig takket være kulturskolen som driver et kjempearbeid i kommunen her. Vi har mange unge talenter innenfor sang, musikk og teater.
mange som utøver seg. Og vi har vært en jury, og det har ikke så. Og vi har hatt mange å velge på, men vi har landet på en som vi synes har fremhevet seg spesielt. Og juryen legger til grunn at vinneren er, tross sin relativ unge alder, en dyktig sanger som har jobbet målbevisst med musikken sin over mange år. Og blir betegnet som svært talentfull og dyktig. Vedkommende har gått 3 år på ski videregående, hvor det har vært sang og musikk som har vært faget. Læreren hennes gir de beste skuddsmål, så dette er en som har virkelig stått på for kunsten. Vår stipendvinner, den forener musikalsk formidling og teknisk sang på en moderne og flott måte. Vinneren satser også på å gå videre med musikk, tar sangtimer, går på skole og studerer musikk og satser på en musikalsk fremtid. Vinneren er Marianne Alejandra Diro Martinez. Du er her et eller annet sted der. Kan du komme opp? Det er så mange flinke sangere, og det er så hardt marked å jobbe innenfor. Jeg vet ikke hva jeg skal si. jeg vil gjerne takke... Takke alle de som hjelper deg. Ja, jeg vil gjerne takke. Ja, alle som støtter deg. Jeg blir helt rørt. Jeg vil gjerne takke bestemoren min, som alltid er der. Hun stiller alltid opp for meg og øver meg og bruker mange timer av dagen sin på meg. Og ja, tusen takk, bestemor. Takk skal du ha. Vi kommer helt sikkert til å høre mye mer fra deg i fremtiden. Takk, takk. Sammen. Vi holder ut i det fine været. Dette er det vi drømmer bak. Vi får det. Så vi er kjempeglade for det vi har fått i dag, det været. Ja, fortsatt god ettermiddag. Dere er klar til
årets nest største begivenhet. Det vel egentlig bare 17. mai som overgår denne julegrantenningen, og ikke minst i år, det litt spesielle, byen har fått seg en ny julebelysning. En kjempebelysning fra langt ned i Storgata til langt oppover torget her. Og en kjempejobb er det blitt utført av Frogn kommunes gutter, som, eller gutter i gropa, som har pyntet og laget det skikkelig, skikkelig fint for oss. Og så en stor takk til Kulturkontoret, som har gjort jobben med det hele og sy det sammen. De har sydd det sammen med omtanke for alle dere og for bygda vår. Og de har ikke glemt en eneste detalje. Julenissen, den bringer jo, og julegrantenning, den bringer jo minnet frem til oss alle. Jeg som guttunge husker godt selvfølgelig julegavene, og julegavene jeg fikk fra besteforeldre i Amerika. Julegrantenninga, og så var det nissen og de pakkene. Han var jeg skikkelig redd egentlig i mange år, så var jeg litt redd for julenissen, men han er egentlig kjempesnill. Jula er liksom barna, vi setter veldig barna i sentrum i jula, og det er riktig. Jula, den er til for omtanke og for å være snill faktisk med hverandre. Hvis vi alle sammen er snill og tenker på det, så blir det en mye, mye bedre for oss alle. I år har vi vært... For det er ikke alle som er så heldige som oss som bor i Norge. De fleste av oss har det veldig bra. Men det er noen som ikke har det bra, og de må vi tenke. Men så er det veldig, veldig mange andre ute i den store verden som har det skikkelig trøblete, og som lever under dårlige forhold. Derfor er vi kjempeheldige i år, som har fått et samarbeid med SOS Barnebyer, som har sin grei med å tenne på ekstra lys på julegrana vår i år. Det tror jeg blir kjempeflott. Og jeg tror heller ikke blir så lenge før den lyser på alle måter der oppe. Jeg skal telle ned, og da begynner man med 10, ikke sant? Og så går det 9. Vi er cirka der nå, at nå skal vi tenne både julegata og tre samtidig. Og da skal dere hjelpe meg å telle ned. Er dere klar? Ja, flott. Da er det 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 10. 10. Det er bra. Det er bra. Flott. Se der. Oi. Se alle de lyse, blå lysene som kom opp der. Jo. Kjempeflott. Thank you.
alle sammen. Nå skal vi foreta den trekningen av det lotteriet som Drøbak Frogns skolekorps har hatt her I dag. Og jeg vil begynne med å si tusen takk til dere alle som har støttet oss på den måten. Vi begynner med en premie som ikke vi har annonsert så veldig mye. Det en premie som et halvt år fri undervisning på kulturskolen på et valgfritt instrument. Det den første premien vi trekker. Og da skal vi få en av korpsmusikantene til å trekke. Det var en gul N for Nils nummer 1. Det veldig fint hvis den som har det loddet kan komme opp hit. Jeg tror vi bare fortsetter, fordi at det ganske stramt program her. Atle, kan ikke de som vinner komme og møte dere I det gule Hvis de som vinner kan komme inn I kaféen til skolekorpset inne I julenissens postkontor, så det veldig fint. Og så det selve den store premien da, og da vil vi si tusen, tusen hjertelig takk til Bunadrosen som har donert en bunad til oss. Det gjort fordi de ønsker å støtte kulturen generelt og skolekorpset spesielt, og det vi veldig, veldig takknemlige for. Så tusen takk skal du ha Kirsten for det. Ettersom jeg forstod så kan den hentes da på bunadrosen I morgen. Da trekker vi den. Det også en gul, det O for Oscar nummer 51. Igjen, tusen takk til dere alle sammen som har støttet korpset, og det litt grann mer vafler og sveler igjen der inne, men det begynner å bli tomt, men velkommen skal dere være. Da fikk jeg beskjed på øret her om at nå skal vi avslutte med Deilig jorden med allsang. Thank you.